Ja, jeg har fått gleden av å introdusere dagens første innleder, Per Bjørn Forås. Han er pedagog, forfatter og ivrig samfunnsdebattant. Han har tidligere vært førstemannuensis i pedagogikk og miljøfag ved Høgskolen i Sør-Trøndelag og vært mangeårig leder av Røros-seminaret. Han har bak seg et langt og rikt forfatterskap, deriblant Tid for besinnelse, hvor han går inn i modernitetens ulike sprekkdannelser. Han har skrevet Skolen i klemme, hvor han tar for seg ulike pedagogiske tradisjoner i skolen gjennom optikken fra fast og flytende modernitet. Og sist, men ikke minst, denne boken her, som også har titlen som samme som dagens foredrag, Angsten for oppdragelsen, hvor han slår et slag for den samfunnsetiske perspektivet i oppdragelsen. Og han stiller seg spørsmålet, hvordan kan man fornye autoriteten i oppdragerrollen, og samtidig bevare tilliten i relasjonen mellom de som inngår i den prosessen. Et av sitatene som de bruker, Per Bjørn Forås og hans medforfatter, professor i filosofi Arne Johan Vettelsen, hentet fra Hanna Arendt, og som er litt sånn hardt og brutalt i forhold til oppdragerrollen. Hanna Arendt sier da, det er hentet fra The Crisis of Education, enhver som nekter å påta seg et medansvar for verden, burde ikke ha barn, eller må ikke ta del i utdannelsen av dem. Vær så god, Per Bjørn Forås. Vi gleder oss til å høre deg. Ja, takk for invitasjonen. Det var en formidabel presentasjon med så mye stor fallhøyde. Du sa, altså Arne sa også en del om, det her er jo et veldig stort perspektiv, og du har helt rett i det at jeg i hvert fall ikke eksplisitt vil gå inn på å høre det med nå. Er det bra lyd? Det er han som sørger for lyden. Ok. Jeg hørte også noen som hviska litt urolig her, du får tillate med det, at den ikke kjente seg igjen i titelen, altså angsten for oppdragelse. Dermed så er vi for så vidt inne i spenningsfeltet på en måte, fordi at oppdragelse handler jo på denne siden, sånn som du har annonsert her, og som vi vil komme tilbake til, altså et individuelt ansvar, ha Arendt. Men jeg tenker mer å ta det opp som et slags generasjonsansvar, som et fellesansvar, og som delvis et institusjonsansvar. Så det er et stort lerrett, og det som jeg skal gjøre, det er jo og angripe det her altså såkalt narrativt ved at det skal fortelle historie, og det får så en masse bilder. På den andre siden så bruker det å være bedre å forholde seg til over så lang tid enn en masse tekst og ord. Og så blir det mine ord i tillegg til bilder, men i alle fall så skal jeg prøve å illustrere det som i en viss forstand er altså det kulturelle bakgrunnsteppet, historie, la oss kalle det nesten det normatives historie, altså hva er det som gjør at vi, for jeg står jo fast på det at som generasjon og som kultur, så har vi en viss angst for oppdragelse. Og hva er det som har skapt det her, og hva er det som er det kulturelle bakgrunnsteppet for det at det også har svinget gjennom historien på en måte, vår bruk og vår holdning til det begrepet her. Det er bakgrunnsteppet. Og dermed så slår jeg an tonen ved å vise noen sånne bilder her, som da får tale sitt eget språk. Altså, hva er det som er forskjelleren her? Hva er det som på en måte har skjedd? Jeg bruker også å si at det som jeg nå skal ha ført historie, er jo faktisk 100 års historie. Så gammel er jeg ikke, men jeg kjenner meg igjen fra deler av det her, slik at som de vil kjenne igjen kanskje en del av de nyere sidene ved det her. Men for meg er også det her litt av min historie på en måte. I alle fall fra det klassebildet i 1950, ikke det første. Men altså, hva har skjedd med oss som kultur og så videre? På godt og ondt. Det vil jeg at de skal vite fra første stund at når jeg nå
analysere og bade med det her, så er det hele tiden med den her spenningen, altså det på godt og vondt, altså, alle ting. Jeg skal starte opp med, og du nevnte så vidt de to begreper som jeg også bruker, og som jeg veldig glad i, det faste og det flytende moderne. Og det her er da tatt ifra pauserommet på den arbeidsplassen som jeg fremdeles er en del på, og som viser alle skjønner hva som er det faste og hva som er det flytende her. Altså i det øyeblikket forlater bedehuset og folkets hus, der det altså har dugnet på oppvasken og samlet sammen, og det oser av fellesskap, ikke sant? Og det nederste forteller at her kommer det en eller annen betalt person å rydde opp. Og det er design framfor funksjon, og så videre, og så videre. Altså det der synes jeg liksom i hvis noen kjenner Bourdieu, så er det her i bourdieusk ånd, altså, ikke sant? Det å se på disse kulturelle uttrykkene. Men vi skal nå da se på det her nærmere, og det, de to begrepene, det faste og det flytende moderne, henter jeg altså fra Sigmund Bauman, som bruker de begrepene, og nå skal vi da se på de to periodene på en måte. Dette er da de to første aktene, det som er annonsert som en treakters billeddrama, illustrert drama. De to første aktene handler om henholdsvis det faste moderne, som altså er en periode som er strekket at cirka, alt det her er cirka, og alt det her er veldig sånn stort, slik at de må ikke se på det her som sånne veldig eksakte ting, men altså det, epoken her strekker seg da sånn sett fra 1920 til 1970, og deretter kommer det flytende moderne, og så stiller jeg til slutt spørsmålet, er vi i ferd med å få en ny fasthet? Det er de tre aktene. Første akt har vi her. Og da skjønner de hvor vi ville starte opp da med de harde 30-årene. Altså det er noe bakgrunnsteppe for den epoken her. Og de harde 30-årene var da preget, ikke sant, av økonomisk og sosial krise. Og så fikk vi en krig som satt sine dype spor med ødeleggelser og sterke traume knyttet til krigen og dens ødeleggelser. Og så har vi altså en periode med gjenreisning etter krigen. La oss si at de tre begrepene der konstituerer nye bakgrunnen for det faste moderne. Fordi at hva er det som nå skapes? Jo, det er en tid som er preget av A, altså trua på noe bedre, forestillinger om noe annet. Noe større, noe bedre. Og det andre er at det her er tida for de faste politiske grep. Altså nød, krise, uro, det er klart det. Da skjer det noe med oss alle sammen. Jeg foreskriver allerede noen nye fastheten. Men det tredje er da en myndig stat. Og det her er tida for den myndige staten. Så de vil kjenne igjen. Det her er nok så kjent sånn sett, men jeg skal prøve at det blir noen sånne strukturer i det. Og det første, altså, hva mener vi når vi sier de store fortellinger, alle disse store bevegelser, folkebevegelser, og en var altså så stinn av overbevisning. Jeg bruker å bruke uttrykket visshet om den perioden her, en mente å vite hva som var det gode, det sanne, og så videre, kommer tilbake til. De store fortellinger, hva handler dem om? Jo, det handler for eksempel om dette fenomenet her, nok så fremmed i dag. Men altså losene, øverste venstre, uniformerte og knyttet til de store idealer, og til og med, ikke til og med, men altså ikke minst, arbeiderbevegelsen var jo opptatt av det den gangen. Altså en arbeider som drikker, tenker ikke. En arbeider som tenker, drikker ikke. Det var, altså det her var en stor sak, stor sak. Litt vanskelig å forstå i dag. Og så har vi en annen stor sak i Norge da, altså målsak, norskdom, altså nasjon, røtter, fellesskapet, nasjonsbygging, det var en stor sak. Og så har vi dette fenomenet her, som jeg da er vel kjent med, altså all denne religion og alle disse misjoner. I min barndom så gikk vi på 7-8 juletrefester i forskjellige misjoner, jeg kunne ramse dem opp. Og ved forestillingen om at du også skulle frelse andre, ikke sant, nederst til høyre, og det her var ganske tunge ting, og det bildet nederst til venstre kunne for så vidt være hentet fra min barndomsskole. Det er ikke det, det er svensk, men det kunne så å si være hentet fra min skole. Og så har vi da på det politiske feltet, altså de store politiske bevegelser, altså tenker jeg da særlig på arbeiderbevegelsen. Nederst til venstre har vi AUF på marsj gjennom gatene, under flagg og faner. Uniformert. Det er også et tidsbilde, og sånn sett så er det nett til forveksling, likt ikke sant ung pionerer i Øst-Berlin eller i Moskva på 1970-tallet.
Og til høyre så vet sannsynligvis de fleste i denne salen at dette er den store Martin Tranmæl. Så når du hører på han i sine taler, for så vidt ligner Hitler. Altså i, vi skal, det er noen sånne ting vi skal se på nå, noen fellestrekk ved det her. Altså denne store kraft, patos og overbevisning som på godt og vondt altså preget den tiden her. Vilket viser seg i den her overgangen, ikke sant, over i det perverterte, og det satt altså sine spor, altså den begeistring under fanene og den heftige agitasjonen slo over altså i det autoritære, i de autoritære ideologierne, altså Hitlerjugend til venstre og ungkommunister til høyre. Og det er noen slektskapstrekk i det her som vi skal komme inn på etter hvert. Slik også tanken om altså det forjettede land. Og det handler da om begrepet utopia, der en altså så for seg det perfekte samfunn hvis vi bare la til alle våre krefter og all vår fornuft og all vår disiplin, så kunne vi skape det perfekte samfunn. Øverste høyre bilde av fabrikken nesten med litt sånn religiøst tilsnitt, ikke sant, altså forestilling om det. Og nederste venstre, den et ordnet samfunn også i planlegging, og som det er typisk sånn, det der er jo litt senere, altså 50-tallsbildet kanskje. Men utopiaen, og så tar jeg med det her fordi at det her er min barndom. Og er det kun hver, er det ikke en guttunge som står der? Det er kanskje, hvis, ja, det er kun hver jeg som stod i skogkanten der på 1950-tallet og så på den første bulldoseren som kom og laget vei. Det var det en voldsom opplevelse av framskritt, altså. Det er nesten slik at de fremdelsene kjenner diesellukt, ikke sant, så svulmer de med, altså. Og det her var før Rolf Jacobsen begynte å skrive om gravemaskiner som kommer og spiser skogene mine, eller noe sånt, ikke sant. Altså, det er lenge før den tid. Her var det helt flott at de spiste av skogene og laget vei. Veiutløsning, som det heter. Altså, det er et fantastisk ord på bygget da. Men altså, framskrittet. Veldig sånn klar opplevelse av det der. Les den der. Les den der. Ikke sant? Vi gliser litt i dag, og det var veldig typisk. Ingenting kunne stoppe oss, ingenting var ugjørlig, ingenting var ubegriplig. Alt kunne altså ordnes og forklares, fornuftig svar. Og så denne tanken om danning av folket, og det å tørre på en måte å si at vi skal danne folket til noe bedre. Opplysning som nok skrives lenger tilbake, altså opplysningstid, men det er jo et moderne ideal, ikke sant, om at folket skal opplyses. Til venstre har vi fra programbladet 1950, og hvis de har sett hva som stod der, så det oser, ikke sant, av foredrag og opplysning og klassisk musikk til å løfte folket, og så har vi Folkeakademiet til høyre. Jeg vokste opp i en heim der mor var vertinne for omreisende foredragsholdere i Folkeakademiet. Så da satt mor ved frokostbordet og hørte på Albert Henrik Moen og Helge Ingstad, og det var svære greier. Altså opplysning. Og også her, altså den lesende arbeider. Noen her er kanskje enten så gamle eller så historisk orientert at den husker magasinet for alle, som var Nils Johan Ruds store kulturmagasin for det lesende og arbeidende folk. Og det her var ikke noe kiosklitteratur, altså. Det var ikke nok lødig og folkelig, Bustenskjold og kompani, men altså det var opplysning. Og så den mer, nå kommer jeg kunne gjerne snakke om danning, nå jeg skal hovedtyngden i dag ligge på oppdragelse, jeg skal komme tilbake til litt om forholdet mellom de begrepene også, men altså tanken om danning i en litt mer sånn elevert forstand, Humboldt øverst til venstre, og katedralskolen i Trondheim nederst til høyre. Det var jo virkelig høyborgerskapets danningsinstitusjon. Og så har vi da i det hele tatt tanken om et nytt samfunn som var typisk for den tiden her. Og alle kjenner eller har sett og hørt mannen til venstre, altså Einar Gerhardsen. Og altså, det her var tid for planøkonomi, styring og stat, og rasjoneringskortet til høyre, husker jeg så vidt, like etter krigen. Vi så på det som helt selvsagt. Helt selvsagt.
Og det er en tanke, ikke sant, som er svimlende fjern i dag. Og som jeg banker i bordet og tenker, vi får se. Vi får se. Nå kommer altså besinnelsen frem her. Og så kommer altså kraftsosialismen, da en bygge Norge, ikke sant, også i energimessig forstand, og det slår opp høyspentmaster og demmes ned vassdrag og så videre, til energi, kraft for folket, for industrien og for den nye tid. Og denne drømmen om vekst som nå tar oss mer og mer, og som avspeiles i de her politiske plakaterne, altså vekst og velstand, og den store drømmen om dette. Og så kommer velstandens goder, og der er jo søte bilder da. Studentene, som er enda litt yngre enn de yngste her, de sier, hva er det rare greia på gulvet til høyre? Men de fleste her vet at det er en Eva Lett vaskemaskin, ikke sant, fra 1955 eller noe sånt. Og så har vi fått Anglia til venstre, og ja. Så her kom godsakene, altså, her kom godsakene. Og så kom altså denne begynnende velferdsstat og velferden som skulle bygges, Oslofrokosten øverst til venstre, folkebad øverst til høyre, og nederst altså helsevesen med Pirkeen. Det her er på en måte altså sunnhet, renhet og friskhet, har nær sagt. Det er de store idealer som de aner muligens kan brukes i litt overført betydning, som vi skal komme tilbake til. Men det var forestillingen om det sunne, rene, edle. Og da skjønner de på en måte hvor det her kan bære hen, og det bar jo også der hen. Her er det også da muligheter for alle. Vi fikk husbanken, alle kunne bygge sitt hus, og lånekassen, alle skulle få studere. Altså likhetstanken, muligheter for alle. Og trygghet satt i systemet. Når kom folketrygden da? Ja, det var ganske sent det. Det var vel langt ut på 1960-tallet, var ikke det da? Ja. Men vi er innenfor, vi er på sluttføringen, så å si, av velferdsstatsbyggingen. Men så krevde det her altså en innsats. Dette kom ikke altså selv, altså. Eller som det blir sagt av og til, en må knuse noen egg for å lage en omelett, som det heter i noen sammenhenger. Jo, det måtte innsats til, det måtte disiplin og utholdenhet og trofasthet til. Og her fikk en altså medalje for lang og tro tjeneste. I dag er det jo som kjent perverst, ikke sant, å stå ut i en jobb mer enn 3 år, for da blir det brukt imot det. Da er du ikke omstillingsdyktig nok. Så her er vi mot posten. Her fikk du medalje for lang og tro tjeneste. Og plikten kom først før retten. Gjør din plikt, krev din rett. Rekkefølgen er viktig. Men så har vi altså baksiden av medaljen. Og enhetens pris. Jeg har kanskje ikke snakket så mye om enhet, men altså tanken om nasjon, fellesskapet, enheten, sto sterkt. Derunder likheten, ikke sant? For det første så skapte det her et formidabelt oppbrudd fra bygdene, altså fordi at industrien og den nye veksten krevde arbeidskraft, og en måtte være så god flytte dit det var jobb å få, og det var sterke virkemidler. Det var så sterke virkemidler at det finnes en del historikere, ikke sant, som er veldig flittige til å påpeke så å si likhetstrekket mellom det norske sosialdemokratiet på sitt mest handlekraftige og mer autoritære strømninger i samme tid. Ikke alltid lett å ta inn over seg, men på, det er noe der. Samtidig som at jeg sier at nå blir altså denne flotte nordiske velferdsstaten bygd. Alt har 2 sider. Men her har vi litt av prisen, og den der tar det sitt eget språk. May 17, 1960. Det er ikke verdt å si noe mer om det der. Og så har vi inn, nå er vi liksom inn under kategorien av det å støpe, forme folk inn i dette fellesskapet. Og dermed så kom det også noen forestillinger, også i Norge. Det er slett ikke sånn at Hitler var alene om sine forestillinger om renhet og rase og forskjellig. Og vi fikk altså steriliseringslova i 1934, vedtatt mot en stemme. Den mest ivrige forkjemperen var sønn av Bjørnstjerne Bjørnson, Bjørn Bjørnson, som var meget ivrig forkjemper for steriliseringsloven, som altså ga adgang til å sterilisere alle vannartede
Og det betyr da tatere, åndssvake, kriminelle, homofile og så videre, altså i hele tatt farlige og urene avvikere som ikke passet inn i det store fellesskapet. Det var masse sånne forestillinger. Jeg kunne ha dratt fram noen sitat for så vidt ifra, og det heller ikke for å være ondsinnet, men altså senares helseminister Carl Evang var veldig langt på vei inne i altså rase, eller i alle fall genhygiene, altså det å foredle det genetiske materialet i folket liksom, og dermed forhindre noen i å formere seg. Og så har vi den der da, nederst til høyre. Jeg var nylig og reist forbi ute på Nordmøre på den der leiren, eller noe, jeg bruker det litt sterke ord, men det var på en måte så var det en slags konsentrasjonsleir, ikke sant, for tatere, drevet av misjon blant hjemløse ute på Nordmøre på Eide, Svanviken, der en altså plasserte dem til forbedring. Til forbedring. Nå, en del av det her har en tatt, også offisielt, ikke sant, jeg tror kongen til og med var ute her og beklaget dette. Det er for øvrig interessant. Kongehuset er faktisk forut for politikere av og til på sånne ting. Og så var det jo en tid for politisk overvåkning, altså alle disse som da ikke fall inn og som har sterke avvikende politiske meninger, og som hører med til de møntrekka som ellers preger denne tida. Og så tar vi skolen. Fastheten i skolen. Her har vi altså tida for autoritet i skolen. Til venstre er nok litt tidlig i en periode her, la oss si 1930 kanskje, men til høyre det kunne være 50-60-tallet. For oss som husker det, så er det ganske karakteristisk. Det var ingen tvil om rollen på en måte i skolen, ikke sant? Ikke noe tvil heller om rollen i foreldre versus barn, lærere versus elever, og så videre. Klare roller. Og det var orden i rekkene. Det øverste venstre er nok litt eldre, men nederst til høyre kunne være min skole. Oppmarsjering. Vi sto ved pulten inntil, han har sagt, ta hvil. Vær så god, sitt ned. Vi sto ved pulten og sang. Og det var klokke og så videre. Margrethe Munthe er jo selve hovedrepresentanten for det her, ikke sant? Og vi har skoleklassens glansperiode i betydning i dette ordnede rom med snorrette pultrekker og en klar autoritet bak katedret. Det er mye symbolsk i det her, det er på en måte det som er bakgrunnen for hele foredraget, at det er så mye sånne uttrykk som vi skal merke oss. Og det her er da tida, ikke sant, fra enhetsskolen kom vel da i 1928, tanken om at alle skulle samles under en skole og en læreplan, og etter hvert enhetsskole, altså som prinsipp, det er jo et ektefødt barn av den tida her. Men, ja, ikke det forløpig, her blir det og se på skolefanene, det her synes jeg er søtt altså. Det her er fra Trondheim, der det er gjort en undersøkelse på skolefaner som, se på det der. Nidarvål, Oppad, Berg, mot lyset, og gir lys, og samhold gir grobunn. Oppover, mot lyset, sammen. Det er essensen i tankegodset på en måte i den tiden her. Og så kommer mitt menn. Det var altså noen som falt utenfor, nettopp fordi at det var så sterke forestillinger om normalitet og enhet, for så vidt også fellesskap, ikke sant, så truer det med en gang noen som altså kan ramle utenfor. Og det her er jo da spesialinstitusjonens glanstid. Jeg har selv faktisk vært psykolog ved en spesialskole i sin tid, og så er det her kan jeg også litt om. Jeg kjenner meg forresten bedre igjen i begrepet universaldilettant, for jeg har vært borte så mange ting, enn i sånn spesialist på. Men det her er bilder fra tida der, for så vidt også på godt og vondt. Men i alle fall så var det utskilling og segregering i tråd på en måte med de strømningene som ellers gjaldt i samfunnet. Det var, det her går jo strykende, dette var faktisk fremstillingen av det faste moderne. Og så skal vi prøve å summere litt opp hva det handlet om.
Fordi at de skjønner nå at det her, det er det som er kallet for en høykonjunktur for det normative. Underforstått på godt og vondt, vi skal komme tilbake til det. Men i alle fall i positiv forstand, det var forestillingen visshet. Vi visste ting, og vi stort på fornuften, og alt det her var lysets krefter, ikke sant? Det her er hvis vi tar gresk mytologi, ikke sant, så er det her det apollinske. Det her er det apollinske, lyset, fornuften. Og tanken om enhet. Vi har en enhet, vi har et fellesskap. Det er noe som binder oss sammen. Og det er tillit til autoriteter. En var helt innforstått med og så på det som den naturligste ting av verden, ikke sant? At det fantes noen autoriteter som en hadde å innrette seg eller etter og underordne seg i forhold til. Og det var stor klarhet i roller også i det her oppdragelsesbildet da. Dermed så blir det altså til sammen et sterkt, det som jeg kaller for et sterkt reisverk for det normative, og det er en høykonjunktur, ikke bare for det normative, men for slike begrep som oppdragelse og danning. Det var begrep som en brukt med en største selvfølgelighet, ikke sant? Men så begynner vi også å ane noen baksida av medaljen her, fordi at det er jo alltid et spørsmål om det er vel og bra med konjunktur for det normative, men altså hvilke normer og i hvilken retning, altså hva brukes autoritet til. Altså autoritet er ikke bra i seg selv, ikke sant? Det vi forutsetter hele tiden at det er autoritet, når vi dyrker autoriteten, så er det hele tiden under forutsetningen at det er autoritet for det gode. Selv det bare jo feil i vei, ikke sant? Så autoritet er et vanskelig begrep, men i alle fall så, og det har jo vært et tankekors, ikke sant, at midt oppi altså, tyske, høykontinentale danningsideal, så forklarte ikke det å forhindre, ikke sant, altså nazismen, jamfør Kjartan Fløgstad, skrev en utmerket bok om den der grensen i Jakobselv, slik at det klarte ikke å forhindre en del av det som omstyrte av verden. Og dermed så er vi inne hele tiden på baksiden av det her, og her tar jeg da med altså, utvekstene ved det faste moderne. Da all denne visshet, som selvsagt var veldig trygt og godt, altså skapt en meningsterror. Og alle disse forestillingene om kontroll for den gode sak, ikke sant, skapt overgrepet. Og all denne sansen for orden i sakene og i rekkene og i hyllene og i gatene og i samfunnet og så videre, kunne jo bli også til en slags mani. Det her er jo i psykiatrisk, historisk forstand, så er det jo nevrosenes glanstid, ikke sant? Ja, men altså, hallo, sier jeg bare, jeg kjenner det der. Og all denne forestillingen om likhet kunne selvsagt føre til ensretting. Her har vi prisen, kostnadene og baksiden av medaljen. Og politisk så førte det her altså over i de autoritære ideologiene, og pedagogisk så førte det her til en slags invadering av individet. Og det der har jo satt seg i kroppen på oss, altså. Det der har skapt altså noen traume som det har tatt mange, mange tiår å på en måte befri seg ifra. Altså angsten, her kommer altså angsten for det autoritære inn, altså angsten for det normative, angsten for å mene noe, angsten for å tro på noe, angst, og så videre, og så videre. Det kom til å bli et traume som forførte oss lenge. Men så begynner det å skje ting her. For nå, la oss nå si at vi har passert nå da, krigen, ikke sant, og vi har kommet oss godt i gang her. For hva er det som nå skjer? Jo, nå kjenner vi nye tider. Nå blir det altså fred i Europa. Vi får altså en begynnende og etter hvert formidabel økonomisk vekst, og det suser, han har sagt, demokratiske strømninger over Europa, ikke minst nettopp i så oppgjør med og imot mot kraft, altså det opplevde autoritære, ikke sant? Altså i det faste moderne. Så det her er de nye hegemoniene nå som suser innover Europa, og enda har vi ikke kommet frem til nyliberalismen, vi kommer dit også, men det her er nå det som da etter hvert, ganske tidlig, ikke sant, begynner å kjenne på at nå begynner grepet å løsne. Både, han har sagt, psykologisk og statlig og styringsmessig, ikke sant, så begynner vi nå å så å si å
og kan lene oss tilbake, bruker jeg som et uttrykk. Vi begynte å lene oss tilbake. Og hva handler det om? Nå er vi nemlig snart, i alle fall, over i andre akt, det flytende moderne, som handler om 1970 og utover. Nå ble det sagt her, altså jeg skulle gjerne snakke litt med dere underveis, slik at, men på den andre siden så er det kanskje ikke helt settingen for det. Men hvis de har spørsmål, så ser jeg gjerne at de stiller det som besvarer, prøver å gjøre det løpende, og så ser vi hvordan det utvikler seg i neste økt, om det blir tid til litt mer sånn, i tillegg til den kommentaren. Men ikke vær redd for oss å spørre eller kommentere. Men det flytende moderne, så tidfester da sånn cirka fra 1970, og men, eller og. Det der heter for konjunksjoner, gjør det ikke det? Jo, det er viktig. Preposisjoner og konjunksjoner er viktig, men av og til vanskelig. Jan-Erik Vold, det er håpløst. Og vi gir oss ikke. sånn at det skulle si var at det her startet da, og det var inn i vår tid. Slik at når jeg sånn omsider nå kommer tilbake til en smule reaksjon imot det her og kaller det for den nye fastheten, så er det på en måte midt oppi eller blanda inn i det her. Det her går fram inn og inn i vår tid. Det flytende moderne. Men det kom altså noen forvarsel. Vi kan ha gått enda litt lenger tilbake, men jeg er nøye med å gå tilbake til 1950-tallet. Det her er rocken. Og uroen i gatene, ikke sant? Det var et helt nytt fenomen. Og James Dean, ikke sant? Og hva heter filmeren da? Rotløs ungdom, ikke sant? Rotløs ungdom, ja. Og nå begynner det å skje noe uro her. Nå vaktene uroa imot all denne fastheten, autoriteten, og så videre, og så videre. Nå får vi reaksjonen. Og det kan vi gjerne si er knyttet nok så sterkt til den radikale bølgen som da kom på 1970-tallet, og som helt konkret har et lite omdreiningspunkt i 1968, for den som enten er gammel nok eller historisk godt nok orientert til å knytte noe til det. Jeg omgås med ungdom at de tar alltid forbehold og merker på sånt. Er det noe så sikkert at de vet det? Men det er ikke noe grunn til her, selvsagt er ikke det. Nei da. Men hva er det som skjer her nå? Jo, da har vi 1968, og vi har det såkalte studentopprøret, som da er ladet av samfunnskritikk. Og det handler om, ikke bare om studenter, men det var også, så sånn sett så kunne det gjerne handle, det var et mer generelt samfunnsopprør, også med arbeidere i gaten, ikke sant, da, i Paris. Og det var rettet imot all denne urettferdighet i samfunnet, alle maktstrukturer, nå kommer maktbegrepet inn, imperialismen, som alt det her er jo ektefødte barn av det fastende moderne, sånn at nå får du altså en reaksjon imot det her, og det er politisk rettet. Studentopprøret var først og fremst politisk rettet. Og det utviklet da en aksjonisme for saker, og de kjenner igjen en del av det her, altså en okkupert da universitet og høgskole, øverste venstre. Det skulle da dagens studenter ha visst, har jeg nær sagt. I dag er det ikke et pipp, ikke sant? Vi kommer tilbake til det her. De veltilpassede. Ottosen, ikke sant? Ja, Ottosen var jo mot Ottosen, ja da. Og så har vi kjønnskamp til høyre, og så har vi Alta nederst til høyre, og så har vi altså fredsbevegelse mot atomvåpen. Alt det her er da barn av den tida her. Og det var, for hva var en nemlig for? Jo, en var for solidaritet, ikke sant? Frigjøring av det undertrykte og utbyttet i en annen forstand, og en var alltid på parti med den svake part. Det var bærende verdier i det her. Underforstått alle disse som under det faste moderne har vært undertrykt og knekt. Men så kommer det også en ny stemme her. Og det her er noe annet enn Gunnar Andersen 1950, altså. Her kommer for første gang vekstkritikken, og veksten satt under debatt, og når Erik Damman nederst til høyre satt i gang sin bevegelse Framtiden i våre hender 1974, så er det noe radikalt nytt, altså. Jeg skulle til å være ondsinnet og si at den var faktisk frem til i dag for å finne begrepet veksten under debatt, som faktisk altså brakt en kandidat inn for de grønne.
som jeg da ellers ikke stemt på, ikke mener er tilstrekkelig, men de har i hvert fall det budskapet, tenker jeg, som for første gang på nesten 50 år. Men altså, og Rolf Groven, øverst til venstre, den maleren, ikke sant, som har kastet seg over, og som de kjenner fra mange andre sammenhengene. Det er en ny stemme. Og så kommer på den andre siden, det aspektet ved opprøret i 1968, som vi så langt har snakket om, det var politisk rettet. Nå er det en annen del av det opprøret, og det her er en distinksjon som nok mange kjenner, men som for, også for meg blir mer og mer viktig, skille mellom på en måte det politiske, og det som nå kommer som en kulturkritikk, av og til også kalt kunstnerkritikken. Det var kunstnere som gikk i bredden for det her, og som handlet om en del andre ting enn det politiske, for det handlet det kanskje her mer om altså opprør, motstand mot massesamfunnet, mot konsumjage, ja, for så vidt dammen også, men altså på en litt annen måte, mot kommersialisering. Og her er det at det går over i disse livsstilseksperimenter, ikke sant, som de assosierer til hippier, og du så på den forrige, ikke sant, make love, not war. Og her handler det om personlig frigjøring, som er noe annet enn politisk frigjøring. Her handler det om personlig frigjøring. Det handler om radikale eksperiment med hasj og sex, og vi får hippie, og vi får alle disse alternative bevegelsene som er litt mer i den retningen her, og ikke så politisk rettet som det vi snakket om. Så det er litt samlesektet, den alternative bevegelsen, men en del av det pekt helt klart i den retningen her. Og så har vi Dylan med sitt kjente utsang. Nå er det at en begynner å betvile autoriteter, ikke sant, og gjøre et slags poeng av å betvile dem. Og nå dukker tvilen opp i våre hjerter. Nå er det slutt på vissheten. Nå dukker tvilen, anfektelsene opp, ambivalensen, tvetydighet. Alt det her er uttrykk som en av og til har brukt. Det jeg ikke har sagt så langt er jo at når jeg bruker begrepet det flytende moderne, så vil mange av dere synes at det smaker av det de kjenner som det postmoderne. Og det er helt riktig. Baumann, når han bruker det flytende moderne, så er det fordi at han sier det at ja, men det moderne er jo ikke slutt. Det forandrer bare karakter. Derfor kaller han det flytende moderne, som jeg synes er en god betegnelse. Slik at det postmoderne tror jeg kanskje mer sjelden at man hører om nå, men altså når vi nå kommer frem til all denne tvil, ambivalens og så videre, så mange som assosierer det med det postmoderne, og det er helt riktig. Men det er altså også en del av det, det flytende moderne. Altså tvilen. Og så dukker det fenomenet der opp, som er et helt ektefødt barn, altså the New Age, som startet opp med, og som var på mange måter altså en slags, har de hørt om begrepet, dekonstruksjon, som jo dukket opp her, ikke sant, at du skulle bygge ned gamle begrep og forestillinger, ikke sant, og det er dekonstruksjon. Og det gjaldt også i vitenskapelig sammenheng, og begynte å snakke om nye paradigmer, og det helt, ja, altså store, svære ting, der en bryt opp med gamle forestillinger. Og vi fikk også et sånt begrepp som konstruktivisme, altså som handler om at vi hver for oss skaper våre forestillinger, vår kunnskap, vår sannhet og forståelse i hodet vårt først og fremst, og underforstått ikke så avhengig av andre. Det må til syvende og sist liksom skje i våre hodet, og dermed så dukker det på en måte opp en slags sånn litt relativisering opp, ikke sant, som så relativismen er på en måte på full fart inn her nå. Det er jo et fyord blant kritikere, ikke sant, av det postmoderne, så er det et fyord. Og selvsagt er det problematisk, og det skal komme tilbake til. Men altså, alt begynner å flyte, ikke sant? Både i vitenskapelig forstand, ja, er den også sikkert. Disse partiklene, ikke sant? Ja, oi, det her er vanskelig. Ja. Kvantefysikken bidro vesentlig til den her uroen, ikke sant? Men også i betydning verdispørsmål og i kulturspørsmål. Alle kulturer har noe ved seg. Alle har noe sannhet i seg. Alle standpunkt har noe sannhet i seg. Altså, når du begynner å åpne sånn, så er du altså inne i relativismens vanskelige terreng. Og så tapt fornuften til fordel for følelser. Nå er det følelser folkens som gjelder, ikke fornuft. Nå raljerer jeg litt med det her, ikke sant? Men vi kjenner oss igjen, noen kvar her.
jeg føler at det riktig å bombe i, som det var referert til politikk, så han mente ikke, men han følte at det var riktig å bombe. Ok, så har vi da en positiv side ved det her, og det er det at det her da, i motsetning til det faste moderne som var ekskluderende, som segregert, så har vi nå altså det inkluderende samfunn, som handler både om toleranse til venstre for seksuell legning, det handler om å få alle barn inn mest mulig i normale, samlende skoletilbud og pedagogiske tilbud, altså integrering. Det her er ektefødte barn av det flytende moderne. Og det kulturelle mangfold, nå flommer de fargerike innover oss. Våre nye landsmenn, som det heter i positiv forstand, det er lenge siden vi har hørt om. Men altså, i positiv forstand, ikke sånn, så snakker han om det sånn. Og nå er det altså, en snakker ikke om multikulturalisme enda, men det her er jo på en måte inngangen til det multikulturelle samfunn. Ikke bare det, men det her er en gullalder for sosiale og kulturelle fag. Og det er en gullalder, og vi i den perioden her så forklarte vi verden først og fremst utifra kultur, livsvilkår og politikk. Underforstått, det her er før biologismen i det faste moderne. Jeg kommer tilbake til det. Jeg antyder bare spenningsforholdet her. Her forklarte vi alt på den måten der. På en måte og i en grad som etter hvert ble vanskelig, ikke sant? Der du underslo på en måte alle andre forhold, for eksempel biologien. Det kommer tilbake til. Men her var det gullalderen for det å forstå verden som kultur, kulturalisme, som noen har kalt det. Alt er kultur. Og da mister en kanskje noe på veien, liksom, hvis alt blir kultur igjen. Ok, og så har vi da som del nå av det, for det, her er det mye humanisme, altså. Det er det positive uttrykket jeg finner for det her i farten. Det er mye humanisme, slik også i kriminalpolitikken. Husker du Inger Louise Walde, noen? Hun var jo kjent for det å humanisere rettsvesenet og kriminalpolitikken. Og så har vi selvsagt Thomas Mathisen og Nils Kristi og de her kriminologene som altså ville humanisere retts- og fengselsvesenet og så videre. Det typiske 70-talls og fenomen under det flytende moderne. Og alt det her skjønner de står i strid med det foregående faste moderne. Så kjenner et fenomen. Skal vi se, vi skal holde på til halv, ja. Altså plutselig så begynner jeg å frykte for at vi får så god tid at vi kan få en lang samtale sammen her. Jeg håper på, mener jeg selvsagt. Håper på. Nei, men det går bra det her. Da tenker jeg på, i forhold til, jeg har nok så mye stoff. Men på 1980-tallet så skjer det ting. For det første så skjer det nå med idealismen fra 70-tallet, som nå kommer i farezonen. Og så kommer da det store fenomenet, altså nyliberalismens inntog, som kom til å forandre verden ganske betraktelig. Men de to tingene sammen, la oss se på dem. For det første så begynte en del av idealene fra 70-tallet, vi har jo ikke nevnt dette fenomenet AKP-ML, men det må jo nevnes som en slags ytterpost av denne radikaliseringen med Mao og Kina, og her har vi Sigurd Aldern og Pål Steigan nederst. Og hvor, de så kanskje filmen om gymnasielærer Pedersen? Gjorde de det? Kan vi gjøre? Ja, ok. Men i alle fall så var jo det også fra Dag Solstads side, ikke sant, som alltid har hatt en uro omkring det her. Men i alle fall så begynte de idealene her nå, ikke sant, å kompromittere, så mange så jo at det her var på en måte en slags ny autoritær greie, ikke sant. Så det tappte jo terreng. Jeg har så nær sagt dessverre, så tok jo det med seg mye annet interessante, nye tenkemåter fra 70-tallet i samme slengen, under kampen med, eller under underlagt, eller altså the winner takes it all. Nå kom nyliberalismen, og de husker Thatcher og Reagan, som var selvsagt internasjonalt sett de store figurerne på det, men altså det flomma innover oss også, i den forstand at det her var jo noe da politisk sett, ikke sant, en reaksjon da imot all styring, regulering, stat og likhet, som altså var kjerneverdier i det faste moderne. Og her fikk vi den politiske reaksjonen.
Men så var det altså slik at denne nyliberalismen hadde altså så stor kraft i seg at den feid alt annet av banen. Hva heter den boka til? Altså Thatcher sa, there is no such a thing as a society. Og så har vi den der som sa altså nyliberalismen var den eneste og den endelige ideologien, jeg husker ikke hvordan sa det, men altså det finnes bare én måte å forklare verden på, og det ligger der. Altså det flomma virkelig innover oss. Og det her har da kraft i seg til å motstå på en måte den her bølga som startet på 70-tallet, og det er på en måte de normative anslagene som lå i det. Det var klart det var veldig mye normativt der, som var interessant, men som nå svelges eller slukes eller i det her. Og så er det en faktor som vi ikke skal se bort ifra, tvert imot, som kanskje forklarer det meste, altså velstanden. Velstanden flomma innover oss, og det forandrer oss. Velstanden forandrer oss. Og så vi var parat, ikke sant? Vi var parat. Og det er for enkelt av oss smått radikale, ikke sant, å skylde på det her hele tiden. Vi er med på det der alle sammen. Vi var parat, vi la oss flat. Vi la oss flat, nettopp fordi at velstanden hadde allerede knekt oss. Ja, det er mange måter, og jeg prøver bare å si at det ikke er så enkelt, at vi skal ikke bare skylde på noe annet hele tiden. Vi er med i det. Og det tror jeg er nok så viktig, vi skal komme mot slutten inn på det, at vi er på en måte med i kulturstemningen. Vi kan ikke løfte oss ut over det og komme med våre pekefingre, og vi er med. Ok, men nå skjer det altså ting. Nå begynner vi for første gang å snakke uten blyksel om egoisme, selfishness. Ayn Rand, som har vært misjonær, ikke sant, for et bestemt norsk parti. Men altså, poenget er at en snakker om det her helt uten blyksel. Men så kan vi altså da, så begynner vi å lene oss tilbake, som jeg sier. Men der, på 2 tiår, så forandret verden seg ifra folk som har så ment mye og trent lite, til folk som trener mye og mener lite. Og det der kunne være mine egne barn til venstre, særlig en av dem. Og det kunne være igjen, ikke sant, folk flest, altså. Og vi er blaffen i politikk. Og det er ganske snodig for den som da er i akademia, og så for skjæren altså fra 70-tallet, der det ikke var fred å få på et eneste time, på et eneste møte, ikke sant, uten at det var et slagsmål, og nå, ikke sant, ikke et pip. Nei. Generasjon Z, jeg kommer tilbake til det. Og så er det slutt på opplysning, nå er det opplevelse. Opplysningens tid, ja, jeg raljerer jo litt vel mye. Men altså, nå er det nye, et nytt mantra, nå er opplevelse, ikke sant? Opplevelse og underholdning. Et annet fenomen ser de øverste høyre der. Det der er forresten sagt i en anledning der jeg var til stede. For der, ikke sant, i det fastende moderne så var det jo budskap, da skulle du lese bøker fordi at det var budskap, ikke sant, moralske budskap og politiske budskap og budskap om gode sak og så videre. Nå er poenget, nei, dritt i det, bare du leser bøker, liksom. Og det er faktisk noe i det, men samtidig har de ført med kanskje i debatten om norskfaget, noen har gjort det, ja. Jeg har kommet på en ny titel som jeg skal bruke en annen sammenheng, det heter for kompetanse og ferdighet. Elias Ruklas endelige nederlag. Genanse og verdighet, kompetanse og ferdighet. Det sier noe om det her, ikke sant? At bøker har endret karakter ifra det å skulle liksom, at innholdet helt til det at det er spennende. Og det samme gjelder jo, altså budskap gikk over til underholdning. Og så har vi at det som var på en måte et preg ved det faste moderne, altså denne tross alt, på godt og vondt, etiske refleksjon har gått over til å bli en estetisk, altså estetikken er på en måte et stikkord, ikke sant, i det postmoderne og flytmoderne. Ikke etikken. Ikke mening av budskap. Nei, det er brysomt. Det er vanskelig. Det er
det måten det gjøres på og estetikken som er på en måte flaggskipet. Og så fikk vi inn her reklame for studier. Det her kunne han ikke ha gjort i dag. Det her er faktisk nå etter hvert 20 år tilbake. Da var det nemlig slik at alle høgskoler og universitet reklamert med studenter enten på en badestrand eller med blant venner, gjerne liggende, og gjerne liggende med en PC. Det her kunne du ikke ha brukt i dag, men her var et 90-tallsfenomen, og den brede vei kaller det. Men så kommer vi til et interessant fenomen. For nå dukker det opp nemlig en ny allianse, og det er individ pluss marked, er formelen. Fordi at nå vet de, og alt der vet de jo, altså en voldsom individkult som dukker opp. Og paradokset er jo det at den på den ene siden er veldig opptatt av individet, og aldri har individet vært mer strømlinjeformet og underlagt trender og andres dominans mer enn i dag. Men altså, offisielt så heter det ikke sant individuelle valg, individuell tilpasning og så videre. Men så kommer noen andre fenomen. Autentisitet, som jo handler først og fremst om å være seg selv. Og vi skal se etter hvert så at det i Ibsensk forstand går over til å være seg selv nok. Men i alle fall autentisitet, narsissisme som de husker fra 80-tallet, om Narcissus som var så opptatt av seg selv at den stod og speilet seg hele dagen, og Japan, egentlig YAP, Young Aspiring Persons, og Volvik med sin gule, jeg husker ikke merke, men i alle fall, altså denne børshai og børskulturen, alt det her er beslektet, ikke sant? Om det nye, den nye selvopptattheten som begynner å dukke opp her. Fordi at det er en ting jeg må si først, nemlig at det var noen trekk, hvis jeg nå husker tilbake, 1968, den politiske opprøret på den ene siden, og den kulturelle livsstils- og hippie-preget på den andre siden, så var det trekk ved det siste, som var veldig opptatt av en sånn personlig frigjøring, selvrealisering, som jeg husker første gangen jeg synes var et fantastisk flott begrep, før jeg begynte liksom å oppdage at, skal vi se, hva er det her? Men altså, de begrepene der, og autentisitet selvsagt, og den typen ting, passet som hånd. Altså, den individuelle selvopptattheten passet som hånd i hanske med nyliberalismens individkult og dens tanke om tenk på deg selv, vær deg selv, klar deg selv. En tar. De kulturtrekka som egentlig skriver seg tilbake fra ungdomsopprøret og kunstner- og kulturopprøret på 1970-tallet, gikk inn i og ble sugd opp i og kom i en slags allianse med markedet. Og dermed så var det ufarlig gjort og utradert på en måte, altså. Fordi, hva slags forestilling er det som nå kommer? Jo, det er altså et slike begrepp som selvkonstruksjon, som handler om at du fra dag til dag skal skape deg selv. Vær deg selv, finn deg selv, og alt er opp til deg selv. Og hvis du ikke fikser ting, så er det din skyld. Det her er selvkonstruksjonen som på den ene siden ikke sant, startet opp nærmest som en slags helt legitim, kanskje til og med riktig forestilling om at læringsmessig så er det veldig mye opp til oss selv, og det skjer i våre hodet tross alt, ikke sant? Og det er bare hvis det skjer i hodet ditt at det gjelder, og så videre. Men derifra og til det her var det et sprang som var ganske drøyt, og plutselig så er alt opp til en selv. Og ikke bare det, men vi tør å si det. Jeg husker første gangen at uroen kom imot hjertet, for jeg er jo også pedagog, som du sa da, og det er ikke alltid at jeg er like stolt over min pedagogiske fortid. Nettopp fordi at jeg var nok klar over faren ved en del av de ideene skal komme tilbake til ansvar for egen læring. Men jeg husker også, jo, jeg skrev en bok om det her. Jeg var inne på farene ved det, og jeg var veldig klar på at det her handlet mer om ansvar i et fellesskap enn utelukkende for deg selv. Det husker jeg var veldig klar på. Jeg husker også at jeg var veldig klar på risikoen for at hvis du snakker for mye om ansvar, så blir det oppfattet av andre som at det blir et mindre ansvar på en lærer, og så videre.
Altså den typen ting var jeg veldig oppmerksom på. Men likevel så husker jeg at jeg kom på et kurs en gang som jeg skulle ha. Så var det sånn bokutstilling bak i kroken. Som skulle liksom understøtte prosjektet mitt. Og der lå Elsk deg selv litteraturen. Og da tenkte jeg. Skjønner du? Det her er veldig farlige begrep. Som en skal passe seg litt for i pedagogisk forstand, synes jeg da. Og det har jeg begynt å gjøre. Det har jeg virkelig begynt å gjøre. Jeg kommer tilbake til saken. Og så har vi en her, ikke sant, altså begrepet selvtilstrekkelighet, som handler, det var noen, hvor hørte jeg, altså tenk positivt. Men altså, det rimler jo av kritikk av det her nå. Barbara Ehrenreich, hvis noen skulle være borte jo. Men det er noen sånne bestselgere også, sant? Rhonda Byrne, Hemmeligheten, heter den ikke det? Som gikk nettopp på det at du kan oppnå alt. Du kan bli så lykkelig du vil, du kan bli så rik du vil, du kan finne kjærligheten, og du kan være så frisk som du vil, og du kan nærmest leve også, du kan nesten bli udødelig, hvis du tenker nok positivt, altså. Så det voldsomme trykk på det her, og her ser de hele den litteraturen her, og poenget mitt nå, ikke sant, at det her har jo rammet oss alle sammen, og det var sånn at i en viss forstand så kom selve konsumet til å bli renvasket, ikke sant? Som gikk over, det gikk over ifra å være en konsumkritikk til å bli nærmest å se på konsumets frigjøring, altså. Og det er også et drøyt sprang. Men konsumentfriheten i dag, ikke sant, som dyrkes av oss alle, ja, jeg er ikke med på det at det trengs 70 forskjellige tannkremstilbud i hylla for å bli tilfreds, jeg er ikke det. Men som kultur så er vi med på det. Nei, altså, jeg hater jo det der som individ. Men som kultur er vi med på det, ja. Og en må aldri bli mer praktiserende enn det grunnlag for. Men i alle fall så er det noe rart ved det her, at det her slo da over og lot seg tilpasse den nye tid og de nye trenderne. Og det rare er det at den klarer å opprettholde tanken om individets selvstendighet på den ene siden, og denne voldsomme tvangen under forbruk og trender på den andre siden. Merkelige greier. Og så har vi de nye rettighetene. De nye menneskerettighetene. Og så har vi avsnittet om det fleksible mennesket. Og det er en viktig historie. Og det er flytende, ikke sant? Altså, du skal være fleksibel. Fleksibilitet er et voldsomt honnørord. Og det er tanken om den løpende nyskaping, og de begreper som altså flommer over oss, også inn i skolen. I lærerutdanningen er det noe som heter for entreprenørskap, ikke sant? Og det står nederst her, ja. Og det her dyrkes. Og igjen, ikke sant, altså bevar med vel, det er bra at verden fornyes, men at det skal på en måte være en slags mani, og en slags, altså før så var han jo, i det faste moderne, så var han jo på en måte, veger han seg jo litt imot endring i, en så riktig nok disse utopiene, ellers så var det jo en slags drøm om det stabile på en måte. Men altså i dag så er det helt omvendt. Og vi har fått sånne begrep. Vi har altså en forfatter her som har vært med på å skrive en bok, altså Arne Kluve, som har vært med på å skrive boka om litt øyeblikk, ordbok for underklassen. Fantastisk titel og et fantastisk prosjekt, og han tar for seg, da de tar for seg alle disse rare ordene som dukker opp. Og nå heter det altså endringskapasitet, og et av poengene til Arne er det at det ordet høres så fint ut. Altså det som i virkeligheten er stress og utmattelse, ikke sant, blir altså til flotte ord, det er jo tosidigheten i det, men i alle fall endring. Endringskompetanse heter det nå, det brukes også i skolen. Ja da, endringskompetanse er viktig. Og igjen, jeg husker at når jeg kom til min første jobb, så hadde jeg vært 3 år i forrige jobb, og da ble det brukt imot meg. Oi, oi, du holdt ikke ut lenger enn 3 år der, og nå er det stikk motsatt, som jeg sa, ja. Altså det at jeg nå har vært i 35 år i lærerutdanningen er rett og slett kompromitterende, ikke sant? Og omstilling, ikke sant, er et mantra.
Og som hva det er det som skrev om det også da? Når det i dag ikke er sant, når du mister jobben i dag, så blir det fremstilt som noe positivt, fordi at nå får du sjansen til å fornye det, omstille det, ikke sant? Ja. Det er ditt livssjanse. Det som skjer er at du mister jobben. Ja. Så det utvikler seg språk og omkring det her som er redselsfullt, altså. Ja. Kan vi se på den her da. I min ungdom, og kanskje var jeg ekstra, hadde jeg ekstra god anlegg for det, kanskje hadde jeg også et bakgrunn som gjorde at det var så sårbar, mottakelig, når det er positivt. For det nemlig at du skulle bygge karakter. Og karakter, vi så liksom for oss det, du kom ut, ikke sant, for utdanning, så skulle vi liksom finne ut hvem vi var, og så skulle vi liksom stå opp til det, og leve opp til det, og bygge karakter. Ikke sant? Som skulle vare livet ut. Det var det som var poenget. Og i dag er det på en måte motsatt, og en begynner å snakke om skiftende identitet, og at det så å si en kompetanse, altså. En kompetanse å kunne skifte identitet. I arbeidslivet, noe som heter for de-skilling, har du hørt om det? Du skal glemme det du kan fra før. For det er bare en klamp om foten. Nei, så du har det kanskje med i boka di? Ja. Og så er det skolen i endring. Den her må de kose oss litt med. 70-tall. Her slår jeg ned på alle de ordene som, og vi kommer tilbake til det, som er i ferd med å bli honnørord igjen, altså krav, normer, regler, grenser, resultat. Altså det er på en måte stikk motsatt, ikke sant, av det som etter hvert nå dukker opp i vår tid igjen, som en reaksjon. De begynner å skjønne hva jeg spoler det her fremover imot. Men på 70-tallet og den her pedagogiske romantikken på 70-tallet, så var det her språket. Og jeg tror jeg vet såpass mye om det der, at det og den gangen på 70-tallet å si at ja, men det her kan da ikke være helt bra, det ville bli stemplet øyeblikkelig som altså gammeldags, patriarkalsk, autoritært, eller hva det måtte være. Altså det å skulle stille spørsmål ved det der. Og så fikk vi disse begreper som altså konstruktivismen inn i skolen, og ansvar for egen læring. Og jeg sier det, jeg kunne snakke veldig mye om det der, fordi at det der kjenner jeg veldig godt til, altså. Hvordan flyktige pedagogiske ideal, når det kommer ut i skolen, blir snudd opp ned på, misforstått, og i veldig mange tilfeller har som konsekvens at læreren trekker seg tilbake, abdiserer, tror at det riktige er å overlate alt, på en måte. Og jeg husker jeg strev veldig med det å si at sånn er det jo ikke. Det stilles mer krav til læreren hvis du har noen forestillinger om barnets ansvar, og så videre. Mens ofte så fikk du nærmest forestillingen om at det bare sette i gang et eller annet, og så skulle det eneste jobben til læreren var å legge til rette. Det var honnørord, legge til rette. Og så skulle du stå nærmest ved målseilet og innkassere resultatet. Selv om når en underviser om slike ting, prøver å få fram alle disse forbehold, så tar det av, altså. Og det er et fenomen ute i det virkelige livet, at det tar av. Og så har vi det fenomenet her da, altså forhandlingsskolen, det at alt gjøres til gjenstand for forhandlinger, sånn er det jo for øvrig i samfunnet, Børte, også, ikke sant? Du forhandler om å få riktig rege, og du forhandler om å få riktig bankrente, og du forhandler om og i akademia forhandler du om å få utsatt eksamen, du forhandler om overføring, sånn. Altså, det er helt gjennomført, og
Og så har vi curling, foreldrefenomenet, altså det er et veldig godt begrep, ikke sant? At mange foreldre oppfatter det som en slags hovedoppgave å feie og ordne slik at det blir mest mulig konfliktfritt for barnet. Og de tingene her henger sammen, det er jo det som er hele poenget mitt. Er det noe som er budskapet mitt for i dag, at alt henger sammen, altså. Og så kommer fanen. Det er så søtt, altså. Ja. Jeg ser øverste høyre, det er faktisk min lokale skole. Der begge mine barn har gått. Dagen er din, dagen er bra, og du er den aller beste. Det er ikke bare at du er god, men du er ikke bare den beste, men du er den aller beste. Og vi jakter på mulighetene. Og det er toleranse og trivsel. Trivsel. Ja, riktig nok har vi fått med kunnskap, altså. Ja da, men her har vi under det flytende modernes høykonjunktur. Det her er jo da også, her får vi de åpne skolene, som det kan sies mye om. Jeg har tilbrakt mye tid i, altså det handler om er fleksibilitet i tid og rom. Rom for så vidt mest åpenbart, men også i tid. Fordi at, og hvis den som kjenner til skolen i dag, kanskje det er ferdig med å slå retur. Men det er ikke engang en plan som eksisterer for en dag lenger. Det lages nye planer nærmest fra dag til dag. Så det er et voldsomt flyt, ikke bare i rom, men i tid. Og så har det jo, ja, det skal vi komme tilbake til. Og så vet vi at faktisk fram helt mot i dag, så har vi disse baseskolene, og som er bare et søskenbarn av den åpne skolen, og som altså er det at gruppen på en måte går i oppløsning, klassebegrepet går i oppløsning, og så videre. Og det der er en stor diskusjon, om vi kunne si masse om det. Jeg slår nå bare egentlig fast at det skjer. Men det er klart at dermed så skjer det nå med, husker Gudleif Forr skrev i Dagbladet, i forbindelse med den siste debatten om baseskole, at sett utenfra så virket det jo veldig rart at den på den ene siden flagget et ideal i skolen om fellesskap og ansvar i gruppe og på en måte oppdragelse til demokrati og så videre, slike ideer i en skole der det ikke var noen slags gruppe å forholde seg til som på en måte konstituerer et fellesskap som du skal stå til ansvar overfor. Og det er klart en helt riktig betraktning. Jeg husker at jeg utviklet selv begrepet gruppeintegritet når jeg var i åpen skole som lærer et år, og der jeg skulle starte opp på noen klassemøter. Det var også en sånn veldig flott pedagogisk idé. La oss snakke sammen, ikke sant? Vel, snakke sammen. Planlegge sammen. Så visste det seg at den gruppa som da skolen hadde avstatt til det, den var sammen 3 timer for uka. Da har du ingenting å snakke om. Så det er noen sammenhenger mellom strukturer her og større ideal. Det var det som jeg skulle si. Og så begynner selve tanken om enhet å bli satt under press. Da kan vi ta nasjonen først, som ifra denne forestillingen under det faste moderne om en enhetlig nasjon, så begynner vi nå mer og mer å se preg av subkulturer, ikke sant? Og der har vi altså Torader, eller Titano øverst, og så har vi konsert og fin fiffen nederst til venstre, og så har vi alle disse ungdomskulturer som altså er subkulturer som konkurrerer med, eller erstatter, vil jeg kanskje nesten si, altså forestillingen om et nasjonalt fellesskap da, som er en vanskelig idé jeg kommer tilbake til. Så har vi også enhetsskolen, ikke sant? Litt avhengig av politiske konjunkturer, men det er jo litt tvil om at enhetsskolen er satt under et visst press, og at noen i større grad enn andre vil tenke i den retningen. Og til og med så er det nok noen som, ikke sant, altså velferdsstaten, denne kostbare velferdsstaten og så videre, at den koster, det tror jeg til hvert vi må være med på noen kvar. Men altså at den også diskuterer selv fenomenet er tidstypisk. Ja. Ok, så kan vi på en måte summere da opp det flytende moderne. At det da i motsetning til det faste moderne, så er det en lav konjunktur for det normative. Og det handler om flere ting. Det handler om autoritetenes sammenbrudd.
Og da er det jo det å si da at det som startet opp med å være en legitim og forståelig kritikk og reaksjon på det autoritære og den autoritære fare ifra det faste moderne, gikk over til å kanskje bli det at vi slo ut barnet med badevattnet, som det heter. At vi etter hvert mistet liksom kontakten med begrepet autoritet i det hele tatt. Og det der vet jeg en del om, fordi at når vi skrev den boka her, og det var kanskje litt derfor vi skrev den, så var det jo klok av den erfaring at med en gang du snakker om autoritet i en pedagogisk debatt i skolen, så blir du tillagt det autoritære. Altså i det øyeblikket du nevner begrepet, så blir du forstått som at du argumenterer for nærmest det autoritære. I det øyeblikket du også nevner ordet moral, så blir du tillagt moralisme. Med en gang du mener noe om hva som er rett eller galt i verden, så blir du tillagt altså det. Å ja, du er der ja, moralist ja. Og det har på en måte forkludret hele debatten, synes jeg da. Tilsvarende, hvis du har noen forestillinger som er kommet tilbake til, forestilling om forbilde, som er et vanskelig begrep, så blir det med en gang tillagt altså prektighet. Prektighet. Sånn at med en gang du også ytrer det om noe personlig ansvar, eller personlig moral, så vil du bli stemplet enten for privatisering, eller for å være høyre dreid. Fordi at altså venstresiden har alltid hatt som sin sterke side også selvsagt at en peker på samfunnsmessige, politiske, strukturelle og så videre forhold bak barn og skjebner og moral og så videre. Mens det å antyde at det også handler om hva den enkelte av oss mener og gjør, nå kommer jo etter hvert på den individuelle oppdragerrollen, ikke sant? Men i alle fall så har det vært vanskelig å peke på selve fenomenet at det også koker ned til å bli noe som gjelder den enkelte. Det var tidlig en viss uro omkring det her. For eksempel så begynte Erling Lars Dale å skrive på 90-tallet. Han har en kronikk, husker jeg, som heter for ettergivenhetens pedagogikk, som var veldig god på det å se at vi havna som en del av reaksjonen vår og som en del av angsten vår for det normative, så har vi havnet i det som man kaller for ettergivenhetens pedagogikk. Rune Gerhardsen, i politisk forstand, begynte å snakke om snillisme, er på en måte søskenbarnet til ettergivenhetens pedagogikk. Og det begynte å komme andre ord etter hvert, men det her er det som var karakteristisk for det flytende moderne. Og ingen spurt hvilken autoritet er det vi trenger. Det var nevnt her, ikke sant? Altså, du nevnte i altså, hvilken autoritet? En snakker bare om for og imot autoritet. Punkt 2, frihetens forvandling. Frihet som opprinnelig og idehistorisk handler om frihet fra undertrykking, meningstvang, er i dag blitt frihet til flest mulig valg, flest mulig muligheter. Og det er knyttet til krav og rettigheter, og kan på en måte perverteres nesten til en slags egoisme, altså. Sånn som frihetsbegrepet brukes. Det er frihet til å gjøre det du vil, velge det du vil. Ja. Og tilsvarende som at en ikke tålt begrep som autoritet og moral, så har en heller ikke tålt begrep som grenser. En må over i spesialpedagogikken, eller over i barnevern, eller altså i den type, altså i en vanlig skole, så er det her fyord. Men en innser at det er nødvendig hvis du går ut i litt andre sammenhenger. Men grenser blir ofte også oppfattet som underkuelse. Og ingen har spurt hvilken frihet er den gode frihet. Det gjelder i et samfunn, og det gjelder i en skole. Ja, fantastisk viktig spørsmål. Og av og til har jeg følt det at en bestemmer å sette grenser der en ikke trenger eller bør gjøre det. Og så lar en være å sette grenser og normer der det er absolutt nødvendig. Altså bare et sånt spørsmål. Synes jeg er et veldig viktig spørsmål. Punkt 3. Selvets ekspansjon. Jeg har vært inne på det. Det som startet opp i stedet med nøkterne, viktige begrep som selvinnsikt, selvtillit, selvstendighet og så videre, er overtatt av disse svulmende begreper som handler altså om la gå da med selvrealisering, forstått på riktig måte. Men selvkonstruksjon, selvopptattheten, selvtilstrekkelighet, forestillingen om selvtilstrekkelighet, det har eskalert over i en helt annen verden, som får meg til å stille spørsmål som
Hvor mye tåler fellesskapet av selvdyrkelse? Hvor mye tåler naturen? Jeg er jo miljøaktivist også. Hvor mye tåler naturen av vår selvutfoldelse? Hvor mye tåler økonomien av alle våre krav? Og hvor mye tåler vi selv av den ustoppelige selvets ekspansjon? Altså frihet, tilbake til frihet. Er det ikke slik at vår frihet i dag, vår generasjon i vårt land, er en frihet på bekostning av andre kommende generasjoner, og så videre? Altså vi må problematisere begrepet og slutte å diskutere for og imot, men altså diskutere begrepet på en annen måte. Verdienes relativisering har vi snakket om, altså tendensen til at alle har rett, eller at alt er rett. Eller som Ole Paus vel er den som har sagt, når alt blir likegyldig, blir vi likegyldige. Han er god en mann til å si en del ting, og det er risikoen, ikke sant, ved at verdier relativiseres. Enhetens oppløsning har vi snakket om, og det er en følelse som altså veks nå da, for tida, og gjennom det flytende moderne, nemlig at enheten taper terreng. Og til slutt markedets hegemoni, markedet overstyrer alt på en måte. Det er de trekka ved det flytende moderne. Og alle skjønner at det her da fører til dette svake reisverket for det normative. Og da er det slik at kanskje særlig i samfunnsetisk forstand, tror jeg det er riktig å si det. De legger kanskje merke til at jeg snakker lite om oppdragelse rettet imot lommepenger eller leggetider, men det er det samfunnsetiske som ligger på meg, og som er for så vidt det som jeg vil ta opp. Jeg skal komme litt tilbake til noen sånne sammenhenger mellom det, men det er særlig samfunnsetisk forstand at jeg synes at det har vært til en sånn lågkonjunktur, som jeg kaller det, for både oppdragelse og dannelse. Det var fyord. Og det her vet jeg. Oppdragelse var et helt fremmedord i for eksempel lærerutdanning. Til og med dannelse, var et vanskelig ord fordi at det kunne jeg snakke mye om, men ikke sant? Altså, det var oppfattet som et konservativt, fortidsrettet begrep, finborgerbegrep, nasjonalt begrep, mens det vi har skrevet om er danning. Jeg skal komme tilbake til oppdragelse versus danning, for nå skal vi snakke på en måte primært litt som den normative oppdragelse. Men altså, danning var fyord også. Mens det vi skriver om, det er danning i vår tid, stilte overfor vår tids problem, og det samfunnsetiske trykket som må legges inn i både oppdragelse og danning i så måte. Og det er noe annet enn det som de her fordommene bygger på. Yes! Heisan, heisan, heisan! Der er vi der, ja. Skal vi se. Da, jeg vil bruke de tre minutter, og så farlig er det kanskje ikke, men jeg har veldig stor respekt for pauser, altså. Oi. det som er vant med studenter vet nøyaktig, altså biorytmen. Nei, men nå skal vi da først avslutte her med å se på hva er det som er utveksten da ved det flytende moderne. Vi peker på utvekstene ved det faste moderne, og tilsvarende så ser vi utvekstene ved det flytende moderne. Der all denne tvil som startet opp, ikke sant, med angsten for de skråsikre sannheter, risikerer å havne i likegyldighet. All vår frihet, igjen som reaksjon imot all denne ufrihet, kan se ut til å havne av og til i ren egoisme. Alle vår forestilling om fleksibilitet kan av og til gi oss en følelse av kaos. Og rekke opp handa den som ikke føler at den er litt der av og til, om det nå er på en arbeidsplass eller i samfunnet eller ellers. Og til slutt forestillingen om ulikhet, som i dag, som du vet, ikke bare aksepteres, men dyrkes. Kan av og til, og det kommer litt tilbake til, gå over til å bli forestilling om den sterkeste rett, som jeg har vært litt inne på, så klarer du selv, det opptar du selv, den som klarer seg selv, er fortjener det, og så videre. Sånn at det er noen forestillinger her i det flytende moderne som altså kan havne over igjen og bli pervertert, altså. Men så
det altså sånn da at vi begynner å oppleve slitasjen og uroen under det flytende moderne? Der begynner det liksom å bli dialektisk, det er noe sånn til nesten Hegel, det er noe med tese og antitese og syn. Nei da, men altså det slår tilbake, og vi begynner å oppleve en slitasje under det flytende moderne. Det som på den ene siden oppleves som goder, altså disse mange valg, går nå over til å oppleves også som en frustrasjon fordi at det er så mange muligheter, og hvem er det ikke av oss som føler det? Og det gjelder fra alle 70-tallets tannkremmerne hylla til alle disse valg som du står overfor, og disse muligheter som du har, og du må jo bruke mulighetene, husk på å bruke mulighetene. Ikke sant? Ja. Det tror jeg nok er et sånt kulturtegn som begynner å melde seg. Og selvsagt så har vi statistikken som viser det. Og jeg bruker å si det at ved siden av den der, som altså mobiltelefon, så er det den her som er vår tids kroppsspråk nummer én. Så på buss så sitter halvparten sånn litt. Og det som verre er det her. Altså den statistikken som vi har på psykiske lidelser, særlig blant ungdom. Og det der er også et stort tema, altså, som selvsagt de er førstehånds til å kunne være med og diskutere. Jeg så forresten på 14 dager siden, så var det en konferanse her i Oslo om kulturrelaterte lidelser generelt. Veldig interessant problemstilling. Veldig interessant problemstilling. Og så oppgjør om skolen. Vi får ta det før vi tar pause. Det tar ikke lang tid. Fordi at her begynte den etter hvert å oppdage det som muligens er snillismens pris. Og at den begynte å skjønne, og det var statistikk på, ikke sant, at norske skolebarn bråker mer enn alle andre. Men det er sagt det samme. Nei. Sammenligninger. Og det, så det ene uromomentet var disiplin, adferd i skolen, og det andre var resultatet. Begge de to tingene kom, og jeg bruker å si det som en erkjent venstre-radikaler i en viss forstand, så sier det at det var synd at venstresiden ikke tok det her innover seg og overlot sånn sett til den andre side å ta skoledebatten, og så kommer vi tilbake til hvordan det har gått. Da er vi inne i test og byråkratiet. Men i alle fall så synes jeg det er grunn til, jeg føler meg medskyldig masse ting, sånn sett, og ser nå på en måte at andre har tatt over på en måte arenaer som en burde ha vært mer kritisk på. Det tror jeg er en viktig lærdom. Og så for eksempel nå også kritikken av åpne skoler fra flere hold. Og så begynner de å snakke, ikke sant? Altså, se til Finland. Der får de det til. Der har de ikke hatt så mange reformer. Det skyldes jo sikkert flere ting, men i alle fall så begynner de nå også å ane at det har jo vært en voldsom reformkåthet, ikke sant? Altså, i norsk skole som har skapt kanskje en slags, ja, som også har i baksiden. Slik at nå er det altså en reaksjon imot det flytende. Det er en kritikk av relativismen. Det er tilløp til oppgjør med snillismen. Og vi står overfor en del samfunnsproblem som krever noen grep igjen. Og det handler da om økonomien, det handler om miljøproblem, og det handler om fellesskapet som er satt under trykk. Det oppfatter jeg som de tre store områdene. Miljøproblem, økonomien og fellesskapstapet. Ja. Da er vi like før fase 3, den nye fastheten. Og da tar vi pause.